pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til episode 25 av podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. I høst har vi tenkt å gå inn på ulike apper som bruker AI til å generere innhold. Og vi tenkte vi skulle starte opp I dag med å få en oversikt over hvilke ulike kategorier AI-hjelpemidler, apper som finnes tilgjengelig. Og Eva og jeg, vi har fått med oss vår gode kollega på Høgskolen I Østfold, Marianne Haglia. Velkommen, Marianne. Takk skal du ha. De som ikke kjenner deg, Marianne, kan du fortelle kort om deg selv? Du har en lang bakgrunn hos EV. Jeg først og fremst lærer, da. Jeg lærerutdannet. Jeg har jobbet mange år I barneskole og videregående. Og så har jeg jobbet på ulike høyskoler og universitet, og havnet da I Østfold og ble ferdig med en doktorgrad I vinter. Så jeg har doktorgrad I pedagogikk, men har holdt på med EDB siden 1987. Nå har du brukt mye tid på å sette deg inn I ulike AI-apper med å rett og slett prøve de ut. Og det jo en jungel der ute. Jeg har hørt noen rykter om at det kommer om til 1000 nye AI-apper I måneden. Og du har gjort et arbeid med en Padlet som du har laget og delt på gruppen ChatGPT Norge. Innenfor veldig mye kategorier. Jeg synes det en veldig fin jobb du har gjort der, Marianne. Men aller først, så jo spørsmål, hva liksom favorittappen din utover den vanlige ChatGPT? Ja, det som jeg har flere, men jeg har det som, disse AI-appene jo egentlig, bygger jo egentlig på disse språkmodellene, blant annet GPT-teknologien og ChatGPT, så det som gøy, det at noen da tar seg tid til å lage et nettsted med ulike muligheter til å lage, generere stoff som lærere trenger. Så hvis du lærer og trenger sånn full fart et ark eller noe sånn som elevene kan fylle inn, så kan du få gjort det på 2 minutter. Lage den, skrive den ut og rett på pulten. Så jeg liker veldig godt for eksempel Magic School AI. Som et nettsted som ikke koster penger. Der kan du lage sanger, vitser, fill in blanks. Du kan generere ulike spørsmål til YouTube-filmer. Altså, det uendelig, og det en av de morsomme der jo at du kan lage vitser om lærere, eller du kan rett og slett lage en sang sammen med klassen din. Så den veldig, veldig fin, og det finnes flere den type apper som jeg liker, men så har jeg også en yndlingsapp, og det Poe, P-O-E. Der får du tilgang til cloud, som ikke vi har I Europa. Og mange amerikanere sverger til denne appen, da. De mener at den bedre enn ChatGPT. Så jeg driver og jobber litt med den nå for å se om den det. Og forløpig så ser det jo veldig bra ut, og jeg har egentlig bare tilgang til en litt begrenset utgave av den, men likevel så den utrolig god. Så ja, og så har jeg en til som heter EduGPT, og der har du muligheten til å generere innhold for dyslektikere, ADHD og de som på spektret. Så der får du litt hjelp der. Så det den type apper jeg synes veldig gøy å jobbe akkurat for øyeblikket da. Men hva tenker du liksom den store greia med appene? Fordi at det jo mange som nå etter hvert har blitt litt kjent med sånn som ChatGPT og kan lage litt gode ledetekster eller prompter inn og sånt. Hva tenker du den store forskjellen til mellom det og det å få en sånn app ut kanskje? Nei, altså I appene så har man jo, altså de som har laget appene, de har gjort en jobb for deg. Og jeg tror ikke, og jeg har sett flere YouTuberer også sier det, at akkurat det der
Altså, prompt engineering er jo egentlig det de gjør bak appene. Det er prompt design vi holder på med, vi vanlige dødelige. Og veldig mange synes prompt design er veldig vanskelig å få det helt riktig. Og mange føler ikke tid og interesse til å gjøre det. Så det å være en sånn helt vanlig lærer som har en femte klasse og har veldig mye å gjøre, og har kanskje ja, har behov for å differensiere litt i klasserommet, kanskje du har en med ADHD som du må hjelpe litt, så kan du på en måte, altså nå har du en del sånn verktøy som du kan bare gå til på pulten inne i klasserommet og bare full fart løse et eller annet problem. Så du slipper den der sitte og fikle, sånn som mange av oss andre som har litt sånn, ja, litt mer interesse for det. Så det tror jeg, og det er litt det Randaberg-skolen har gjort, ikke sant? Der har de gjort noe sånn prompt engineering og laget en Sokrates-modell, sånn at elevene kan sitte og chatte der med Sokrates og bare få spørsmål tilbake. Og jeg liker den måten å jobbe på, og mange YouTubere, store sånne AI-youtubere, sier nå at de tror ikke noe på at vi mennesker kommer til å bli sånne store prompt-designere, at det er kommet til å bli flere og flere og flere av disse som gjør ting for oss, som og disse språkmodellene og de prompte blir jo øvd veldig spesifikt på dette, og vil antageligvis da bli bedre og bedre, tror man. Ja. Det er mye effektivitet og mye ja. Frustrasjon spart, kanskje. Det er de rette ordene, ja. Viktig. Mm. Det er et spørsmål vi må ta opp aller først, før vi begynner. Har lærere lov til å bruke ulike AI-verktøy for det om institusjonen ikke har databehandleravtale med dem? Ja, du som et voksent menneske kan få lov til å gjøre hva du vil. Du må ta et valg på det, men du kan ikke be elevene om å bruke disse amerikanske appene. Så hvis du som voksen person velger å betale deg sånn som jeg har betalt ChatGPT, bruker det, så er det jeg som har gjort det, for jeg er et voksen menneske og kan ta den avgjørelsen og bestemme selv hvor mine data skal gå. Men jeg kan ikke be mine elever om å bruke det, eller studenter om å bruke det. For da må vi ha databehandleravtale. Så det så, du kan ikke be dine studenter eller elever å lage en bruker noe sted, opprette en bruker. Det er ikke sant, i det øyeblikket noen må gjøre det, da må du bare si stopp, det går ikke. Mens vi som har voksne studenter, jeg kan ikke nekte en voksen student å gjøre det, for denne er jo da over 18 år og kan velge selv å gjøre det. Så jeg har satt opp workshops for de voksne studentene, og ser allerede i utlysningstekster at du må påberegne og lage en bruker, og så når de kommer så må jeg liksom fortelle dem om at nå leverer du dine personopplysninger ut til, og så videre. Men, Så vi kan si at det er på grunn av metodefriheten i norsk skole, så får vi lov til å bruke AI-verktøy og forberede undervisning. Men dere, vi må være fortsatt veldig forsiktige og ikke putte inn noen personopplysninger og elevesvarelser inn i disse her. Det har vi vel ikke lov til? Nei. Og for eksempel så i Magic School AI så er det en app som du kan vurdere elevenes oppgaver, og det er ikke lov i Norge eller i Europa. Så for eksempel disse plagiatkontrollene, de er ikke lov å bruke fordi at elevteksten regnes som personopplysning. Men der igjen så har jo du hatt en episode, har du ikke det, med LearnLab, og der har du Learny, og der lager jo elevene, så dette er noe som antageligvis vil komme da. Sånn at hvis elevene sitter i en applikasjon som vi allerede har en betalings- eller en databehandleravtale med, så kan vi da vurdere. Så i Learny, i LearnLab, der kan du vurdere det. Da, gode presisjoner ut her. Sånn. Men jeg tenker det at du har gjort en kjempejobb, Marianne, med å sortere og klassifisere og gjøre deg kjent med veldig, veldig mange ulike apper det siste halvåret, og vel så det. Er det noen sånne fellestrekk du ser, eller hvordan har du tenkt litt når du har prøvd å dele det inn i ulike områder? Ja, altså jeg har prøvd, jeg er jo lærer, så alt jeg gjør har på en måte sånn lærer. For tegn. Så den aller første, når man går på Padletten min, så det aller første til venstre, det er småoppgaver, heter den kolonna.
Det handler om at du kan, så der ligger jo school, Magic School AI øverst, og der det utrolig mange. Så der må man nesten gå inn og se. Men så har du jo ulike, som, hva skal jeg kalle det, ulike applikasjoner som lager mange forskjellige småoppgaver. Og jeg vet at amerikanere er veldig, for jeg følger alt det jeg kan finne av grupper på Facebook. Så det er jo sånn jeg har funnet alle disse her, da. Så Twee er jo, den lager masse småoppgaver, og den er gratis i hvert fall nå. For det må jeg presisere, at når man går inn på Padletten, så skriver jeg at det er gratis i august 23, og nå har vi jo skrevet snart, nå skriver vi jo snart oktober. Jeg har ikke sjans til å følge opp hver eneste hele tiden, så hvis jeg går inn og bruker en, så går jeg og sjekker. Men derfor så står det på alle sammen, så står det gratis i august 23, og så får heller noen si til meg hvis de, for de er jo veldig ofte i beta-utgave, mange av de her, som jeg skal, hvis vi går til for eksempel det å søke akademiske tekster, som er en midtkolonne på Padletten, så var jo Elicit gratis, men er ikke det lenger nå. Så nå i september så ble den betalingsversjonen, så det vil vi nok oppleve på mange av disse. Men i hvert fall første kolonne handler om småoppgaver, og hele Padletten heter ulike AI-applikasjoner for lærere. Så jeg presiserer at ikke det er for elever. Og her er det jo alt fra å kunne skrive bedtime story-historier, og den study magic som er også utrolig gøy, for der lages det masse flashcards, så du kan lage noen få gratis, men så må du jo da betale $8 måneden hvis du skal bruke den. Som for en student så er jo den veldig, veldig fin. Og sånn er det nedover. LingoStar er jo et sånt, hvis du skal øve språk, så får du språkhjelp der. Så har du neste kolonne, der handler det om ulike presentasjoner. Jeg bruker veldig mye Canva og har betalt for den, liker den veldig godt. Der ligger det en AI inni Canva, så Canva i seg selv er ikke AI, men der ligger en AI-hjelp inni. Ulike presentasjoner man kan lage. Noen er flinke til å hente opp malere i PowerPoint, andre bruker mer den type presentasjonen i Google, og så videre. Så her ligger det litt forskjellig, og det koster litt forskjellig. Ja, den, kan ikke du fortelle? Ja. Jeg vet at Canva er en av dine favoritter. Ja. Vi som er designer, hun bruker jo Canva som arbeidsverktøy. Kan ikke du fortelle litt mer om hva er Canva? Canva er rett og slett ulike forhåndsdefinerte maler. Og for de som husker Microsoft Illustrator fra gamle dager, så ligner det litt på det, bare en utrolig mye bedre utgave. Så når du kommer inn på Canva, så kan du velge ulike maler, og du kan velge ulike hvordan det skal se ut, da. Så for de som er da og ser dette som YouTube finnes, så vil de jo se det på skjermen her nå. Men jeg lager alt fra presentasjoner til... unnskyld, jeg har en hund i huset mitt. Det er ikke ofte den bjeffer, men det gjorde han selvfølgelig nå. Den har ulike informasjonsgrafikker, som jeg bruker veldig ofte til å... Jeg bruker det faktisk mye til å tenke, rett og slett, for hvordan, hva er det forskjellene på ting. Så jeg lager sånne infographics. Så her har jeg laget en utfordring med generativ AI, og så har jeg da, for å lære meg Canva, også for å liksom ha noe å vise fram, så har jeg laget da sånn 9 forskjellige utfordringer med... feil informasjon kan man jo ofte få med generativ AI, ikke sant? Generativ AI mangler emosjonell, og sånn. Så her ligger det forhåndsbilder og hvordan jeg kan plassere tekst og sånne ting. Men hvordan er det den kunstige intelligensen kommer inn her? Jo, altså hvis du legger inn et bilde, så ligger det en slags sånn bilderedigeringsprogram inne. Så der, for eksempel er det veldig lett å fjerne en bakgrunn i et bilde du har lagt her. Så kan du forstørre bildet uten at du får noen piksler for problemer og sånn, og du kan legge til elementer. Så det er inne i bildegeneratoren, så, det er den, så du får en sånn bildegenerering og bildefiksing da, ved hjelp av AI. Mm. Da kan du lage profesjonelle presentasjoner uten nødvendigvis å være en profesjonell designer. Ja, helt riktig.
det noen andre sånne hovedområder som du tenker at kan være veldig nyttig for en lærer? Altså, en ting jo liksom det å planlegge undervisningen sin, og det å få hjelp til å kanskje produsere noe innhold eller å lage presentasjoner. Det noen andre ting som du har bitt deg spesielt merke i når du har holdt på her? Nei, så det jo inne i Magic School, så får du hjelp til den der planleggingen av undervisningen din. Og den det jo, ser jeg veldig mange som bruker. Fordi at når man skal ha alle de timene, ikke sant? En vanlig lærer har jo gjerne fra 23 til 25 timer i uka, og så skal de da komme opp med glupe og morsomme gjerne ideer og gode ideer til å jobbe videre med et eller annet tema. Så det å få gode ideer til undervisningsopplegg og alt til undervisning, øvelser og så videre, det AI veldig, veldig god på. Og det får du i grunn med veldig mange andre, så du kan jo sitte og chatte med ChatGPT og gjøre egentlig mye av det samme, men da må du være god på å lage gode prompter, så her slipper du det i disse type applikasjoner da. Gjør dette på norsk? Ja, for det var det neste jeg skulle si, at hvis du går inn i Pow da, som den chatter du på norsk, men du får engelsk tilbake. Så mens du kan på en god del av dem, så kan du be dem om å si, nei, jeg vil velge, kan du være så snill og snakke på norsk, og så gjør de det. For det ligger jo, i de fleste her, så ligger den GPT-teknologien bak, altså det vi tenker på som chat-GPT. Den ligger bak, og der klarer de fleste med norsk. Men de amerikanske promptene, altså disse Magic School og sånn, de svarer automatisk på engelsk, men du kan be den om å snakke på norsk. Ikke alle vil gjøre det. Men de svarer, eller de skjønner hva du sier når du snakker til norsk, på norsk. Så du må liksom sitte og prøve litt, for det veldig forskjellig hva du får her, rett og slett. Jeg ser at du har en kolonne som heter skrivehjelp, og jeg vet jo at det er jo et område hvor mange lærere er veldig skeptiske med at elevene skal jo lære å skrive selv. Har du noen tanker rundt de appene som du har lagt i den kolonnen? Ja, altså, det de gjør, det er rett og slett å hjelpe deg å skrive gode spørsmål for å komme videre i teksten. Du kan lage den type prompt av deg selv også i ChatGPT. For eksempel, du kan gå inn og si som student, så kan du si at jeg synes det er vanskelig å komme i gang med skoleoppgave. Jeg går første året på lærerutdanningen, og så skriver et essay om evnerike barn. Kan du gi meg en liste over begreper jeg bør kunne noe om? Så langt i prompten så har du egentlig bare snakket nesten som om du har snakket til læreren din. Og så kan du gi den noen instruksjoner, ikke sant? Videre skal du spørre meg om hva jeg syns, eller hva jeg kan om disse begrepene. Du spør om ett og ett begrep. Og da sier du jo til ChatGPT at han skal spørre deg om ett og ett begrep etter at du har fått deg liste. Og så må du fortelle meg hva jeg kan og hva jeg ikke kan, sier du da til eleven. Og videre så er det, jeg trenger også hjelp til å disponere oppgaven min, og jeg trenger hjelp til å komme frem til hvilke problemstillinger jeg skal ha. Men nå kan du gi meg denne begrepslisten, ikke sant? Og det en prompt som jeg har utviklet til boka mi. Og den prompten, den ligger automatisk inne i disse skrivehjelp, eller den type da. Og da kommer han opp med liksom, hva slags tema skal du skrive i, og så videre. Så han kan komme opp med begreper som du bør kunne noe om i dette tema som du har valgt. Så i min prompt da, så genererer da ChatGPT en liste på 10 begreper som jeg må kunne noe om. Og så begynner han da på nummer 1. Kan du denne? Hva kan du om denne? Så den hjelper deg i gang. Den hjelper deg med å strukturere arbeidet ditt, og det akkurat det skrivehjelpen gjør. Men veldig mange av de driver da med den type skrivehjelp som handler om å få god sekt, oppbygninger, skrive rett, rette skrivefeil og så videre, og komme med gode eksempler på hvordan du kan skrive det litt annerledes, eller kanskje du har et litt for lite formelt språk, og så hjelper den deg til å få språket mer formelt. Så du kan gjøre alt det de skriveappene gjør, det kan du gjøre i ChatGPT, men igjen så er det denne type at de har laget denne prompten i bakkant da.
Ja, sånn at du slipper å tenke på hva som skal Ja. være, men du får beskjed om hva du skal skrive inn og kan få hjelp til å komme videre på den måten. Ja, fordi at studentene og elevene ikke gode nok til å strukturere ting, så det kan være en god måte å strukturere det på. Og der skal det sies at det er veldig stor forskjell på de tekstene som leveres på ungdomsskolen og videregående skole og høyere i akademia. Så velger man de at skrivehjelpene her, de er jo fra akademia. Så når man legger bare inn en prompt, kan du skrive en tekst om et eller annet tema, så får du en veldig sånn generell tekst av en chatbot, og den er på nivå med ungdomsskole og videregående skole. Så jeg skjønner at de skoleslagene sliter, men så tenker jeg at da må man heller snu på problemene, og så tenker jeg at ok, de ligger der, hvordan kan jeg gi oppgave så jeg kan utnytte det på en eller annen måte? Og da vil jo jeg ha gitt en oppgave med bruk av en eller annen form for AI, eller rett og slett at dette sier AI, hva synes du om det, hvordan ville du ha angrepet dette? I en eller annen oppgave. Så du er nødt til å, if you can't beat them, join them. Det er eneste mulighet. Men det krever at du har en del ideer om det da. Marianne, både du og jeg dyslektikere. Det noen av disse verktøyene du vil anbefale i forhold til? Jeg bruker ChatGPT for å forbedre teksten min. Det noen av disse skrivehjelp-appene du bruker til å forbedre det du har skrevet før du publiserer noe? Ja, altså EduGPT, den har jo forhåndslaget en del prompter, og den har, så når man går inn på EduGPT, så er det utrolig mange, og man blir litt sånn, wow, kjempemasse. Scroller man litt grann ned, så ser man at det kommer en lilla linje, og der står det dysleksi, autisme, dyskalkuli og ADHD, og der også står det chat now. Og de er forhånds, de har gjort en del sånn forhåndsarbeid da, med å jobbe ut en god så her kan du gå inn og så kan du chatte med ChatGPT 3.5 og så har du teaching metodologier og så individualisering da, så her kan du gjøre en del for denne Dr. Wordwise er jo da dyslektiker ekspert og så kan du begynne å fortelle hva som er utfordringen din og da kan du skrive inn det. Så den må du også jobbe litt med før du på en måte får den akkurat sånn som du tenker. Så jeg har sett en del norske lærere som har oppdaget den og bare, å, den var kjempefin. Så når du går på ADHD for eksempel, så får du hjelp til å disponere oppgavene. For det er jo det som er problemstillingen med ADHD gjerne, er at de må ha en og en oppgave, og det å få rydda litt i det kaoset. Men dyslektikere har gjerne da språkutfordringen med å få de riktige ordene og så videre, og så har man gjerne ofte de samme ordene som går igjen som du sliter med, ikke sant? Men likheten mellom dysleksi og ADHD, det handler jo om at de har kort minnespenn også, så de husker veldig, altså bruker litt lengre tid på å få med seg ting. Så ja, der har du fire muligheter da, som lærer til å gå inn og, men jeg anbefaler at du setter deg ned og prøver det litt, og jeg vet også at det finnes en til som det står litt still akkurat nå, som har akkurat det samme, som, jeg husker plutselig ikke nå hvem av de, alle disse her, men det ligger en sånn til, med et lite kort Google-søk, så finner du den. Men det betyr jo det her at det er mange lærere som kanskje kan få hjelp til å strukturere undervisningen sin for disse elevgruppene som kan ha noen utfordringer, uten at man kanskje er en ekspert selv. Ja, absolutt. Og det som er utfordringen når du har liksom sånn 25-30 elever, så er det så mye som skjer, og det er så vanskelig å få differensiert godt nok. Og derfor er disse verktøyene gode, fordi at man kan få litt sånn drahjelp til å lage tilpasset undervisningsmateriell da, til disse. Men alle disse som ligger her, de er ikke laget for elever, men de er laget for læreren. Så bare så du er klar over det. Men ja, så hadde jeg vært lærer i dag, så hadde jeg hivet meg over disse her, og så hadde jeg prøvd et verktøy. Og jeg ville også påpeke en ting, og det er at en lærer klarer ikke alt. Altså jeg har brukt vanvittig mye tid. Altså jeg har vel nesten ikke hatt sommerferie for å klare å få oversikt. Nå begynner jeg å få et ganske godt oversikt over markedet. Og det er som Magnus sa, det er liksom 1000, jeg tror det var 1000 i måneden, sånn i januar, februar, mars,
Det har nok gått litt ned, for nå er det mer at de kommer med oppdateringer, mange av disse, men det kommer stadig nye. Men akkurat på dette området, for som dere ser, så har ikke jeg lagt ut så himla mange om, for den helt borteste kolonnen, der er det en del sånn annerledes ting. Og der har du Audopen AI og litt sånn der film og lyd og den type ting. Og så har du også for eksempel Worm GPT. Mange snakker jo om at GPT har blitt litt sånn woke, ikke sant? Og Worm GPT er jo da det stikk motsatte. Der kan man jo jobbe litt med den for å se hva er det ChatGPT ikke gir deg, for eksempel. Nå datte jeg litt ut av det. Unnskyld. Nei, det gjorde du ikke. Det var jo du har en samlekategori på masse spennende. Ja, jeg har det. Veldig mange ulike. Som Opinion GPT er jo veldig morsom, for der får du, den er laget av universitetet i Berlin, og der de lager forskjellige boter da, som har forskjellige meninger. Og der kan du få litt sånn motstand. Så det er også en av de tingene jeg synes er veldig ordentlig med disse språkmodellene, er at du kan sette elever eller elevgrupper da, til å jobbe med litt sånn diskutere med litt motstand, rett og slett og få dem til å tenke så jeg tenker at hvis man hadde om ikke man har muligheten til at elevene har det på hver sin PC, så kanskje man har noen gamle datamaskiner, og så kan man logge på sin egen bruker, og så kan elevene sitte og chatte med en eller annen bot da, eller sånn som det har gjort i Randaberg AI at man bruker Randaberg AI, og så kan elevene chatte med en bot for å liksom få litt som motstand og motforestillingen mot noe. Det er en god øvelse. Jeg ser at du har en kategori som heter plagiatkontroller, men også skrevet virker ikke, og der er du helt enig. Jeg holdt foredrag i Grieghallen i august, og rett etter meg kom Inga Strømke, og hun sa følgende, du vil aldri få en plagiatkontroll på ChatGPT som er laget av noen andre enn OpenAI, for du må vite hvordan den algoritmen er bygd opp for å kunne si om det er fusk eller ikke. Er det noen av disse plagiatkontrollene, jeg gjetter på, Marianne, at du har prøvd å putte inn masse tekster, er det noen, nå er vi jo mot å tenke fusk alle sammen, både Eva, Marianne og Magnus, men hvem synes du fungerer best hvis man skulle prøvd å tatt fusk? Nei, ingen av dem fungerer best, fordi at en del av de tekstene jeg har lagt inn sier han er plagiat, nei, at det er plagiat, men så er det mine gamle tekster. Så, og man har, jeg har også lagt ut her i den lista, så ligger det også artikler til, ganske nye artikler til forskere som har testet de. Og de aller beste plagiatkontrollene har en sånn feilmargin på, la oss si, rundt 5%, og det betyr at det, han tar 5% feil, og det betyr at du fort kan påpeke at noen har gjort feil, uten at de faktisk har gjort det, og det skal vi passe oss vel for. Vi har jo disse selvplageringssakene som har gått frem og tilbake i media nå i et halvt års tid, men de har jo ridd disse stakkars studentene nå i et par tre år, og det er en direkte årsak av AI, fordi at vi mennesker klarer ikke å se forskjell på den type tekster, da må du liksom mekanisk inn og se, og det er AI god på. Så vi kan ikke påstå at noe er, dessuten så har vi ikke lov til å legge inn disse tekstene. Ikke sant? Så det er ikke lov. De er ikke gode nok. Og du har så, men som jeg ser på amerikanske sider da, så ser jeg, det er daglig så kommer det inn lærere som har meldt seg inn i en eller annen gruppe, og så sier jeg, jeg tror denne eleven har juksa. Og det de gjør da, det er å si, du må ikke bruke den. Det du gjør nå, du tar eleven til side, og så spør du om innhold i teksten, og så ser du hva eleven svarer. Da finner du fort ut om han har skrevet det selv. Ikke sant? Eller du kan be eleven om å lage 10 spørsmål til sin egen tekst, som skal liksom da noen andre skal svare på etter at de har lest den teksten. Så de lærere er kjempesmarte, de går andre veier da, til å finne ut av, og når en elev lager 10 spørsmål til sin egen tekst i klasserommet, så kan han jo teksten til slutt. Så altså, han lurer jo eleven til å kunne det likevel. Så det er mange måter å løse den problemstillingen der på, men den aller viktigste er rett og slett at læreren starter med å ikke gi en oppgave som kan
svares på av ChatGPT. Punktum. Det er det du må gjøre. Marianne, nå ønsker jeg at vi tar på oss akademikerhatten, for du jo akkurat ferdig med doktorgraden din. Gratulerer med det forresten. Takk. Det er jo dette her som jeg synes veldig spennende om dagen, det også snakke med PDF-er, og så i dybden på en artikkel, og rett og slett snakke med en. Kan ikke du fortelle litt om det? Jo, altså, der ligger jo i disse, jeg har en egen kolonne som heter chat med nettsider og PDF-er, og de fungerer litt forskjellig, og jeg opplever det mulig at det jeg som dårlig i engelsk, det må jeg bare si, for jeg også dyslektiker, så jeg sliter ikke med norsk språk lenger. Jeg ikke spesielt rammet, men jeg sliter veldig med engelsk. Og det betyr at jeg har alltid brukt veldig mye verktøy for å, og i starten av avhandlingen som var tilbake i 2016, så brukte jeg Google Translate, og det, alle vet jo hvordan den var i 2016, den var skikkelig dårlig, men den ga meg i hvert fall litt inntrykk av hva teksten handlet om. Og nå kan jeg liksom, på en god del av disse her, så kan jeg lese inn og spørre. Jeg har ikke vært noe god til å lese inn, Magnus, så jeg har bare testet sånn veldig kort det, men dette er noe som kommer i full fart nå. Fordi det øyeblikket noen leverer lydstøtte, så gjør alle det. Og hvis du skal ut i Europa, som er et kjempestort marked, så må du være universelt utformet, og det betyr at du må ha lydstøtte. Både at du kan skrive med munnen og lese med ørene. Og da altså, dikterer det å lese med ørene. Så jeg synes noen er til dels god, andre synes jeg dårlige, men det er en teknikk som man må lære seg, for det den aller første gjør, hvis ikke du lager noen gode prompter, så går han rett på hovedsetningene i dokumentene og bare ramser de opp. Det som skjer da, det er at du på en måte er veldig, veldig sånn skumleser dokumentet og ser hva den handler om, og da kan du fort legge det fra deg eller ikke, eller bestemme at nei, dette ser interessant ut. For som en akademiker så må du lese summary for å se om dette dokumentet er noe du gidder å bruke mer energi på summary og kanskje oppsummeringen eller konklusjonen da. Og hvis det ser interessant ut, så kan du da det inn i en sånn chattebot for å se om det er noe mer å hente. Og hvis den aktuell, så vil jeg jo påstå fortsatt at man skal lese dokumentet. Men han plukker ut altså nøkkelord, og han plukker ut hovedsetninger. Det er den der basically gjør. Og den reflekterer ikke sånn høyt, på høyt nivå, det gjør den ikke. Men jeg synes de begynner å bli bedre, og jeg tipper at de kommer til å bli mye bedre etter hvert, hvor disse chatbotene som er øvd på akkurat dette, blir bedre i arbeidet sitt. Jeg vet ikke hva du opplever, Magnus. Jeg i den spede begynnelse på å gjøre dette her, men jeg synes det virker veldig spennende. Ja. Marianne, du har en kategori som også er kalt søk i akademiske tekster. Er det for å finne artikler, tenker du da? Ja. Og dem finnes det faktisk ganske mange av, og det er en som ikke ligger, eller et par som ikke ligger her, fordi at det er programvarer som du legger på maskinen, som jeg har tenkt å bruke høsten på, hvor du for eksempel en god del av de her, så søker du. Så dette er applikasjoner du kommer til på nett, som Elicit, som jeg allerede har nevnt, og så har du Researcher App. Så en god del Open Reader Academy gir deg en helt spesiell innsikt i artikler, ikke sant? Så det som skjer da i alle disse her, stort sett alle, det er at du søker på søkeord, sånn som du gjør på Scope eller Google Scholar, og så henter den opp masse artikler, men her får du sånne sidekolonner, hvor de lager en liten, akkurat som på disse chat med PDF-ene, så får du en sånn liten summary, og så får du noen sånne stikkord og setninger, hovedsetninger eller nøkkelord, og så kan du velge å gå inn og chatte med noen av de, noen de velger, altså kan du chatte med diverse artikler, men de løses på litt forskjellige måter, så du må nesten gå inn og teste, og så tenker jeg, etter hvert så blir det nok sånn at ganske mange blir gode, så må du så finne den som har det skjermbildet og den, man skal si, hva du liker best da. Sånn som jeg pleier å si at du har mange typer programvare, men du må finne den som du liker best. Så jeg har jo alltid brukt Evernote og ikke OneNote. For jeg liker Evernote best, hvis vi tenker den type programvare. Og sånn kommer det til å bli.
tror jeg, i AI, at man finner det programmet som på en måte har, vi har noen preferanser, jeg liker å jobbe sånn, og akkurat det programmet passer min arbeidstid, så jeg tror at det kommer til å bli sånn etter hvert. Men de fleste her kommer nok til å begynne å koste penger, så du må liksom tenke, men det som er fint er at du kan betale for en måned, og så kan du jobbe litt med den og se hva du syns. Så jeg har jo betalt for eksempel for Perplexity en måned, og se hva jeg syns om den, og så slutter jeg med det. Jeg synes ikke den var så god, men så snakket jeg med ei på USN, og hun likte den veldig godt, så hun har fortsatt å betale med den. Så jeg tror at vi kommer til, og Perplexity er jo en sånn ChatGPT-utgave. Så vi har, selv om det egentlig er en søkemotor fra gammelt, så har man blitt da mer og mer en språkmodell. Så ja, det er hva liker du, og hva liker du ikke. Nå skal vi gå inn for landing i denne episoden, Marianne. Den siste kategorien vil jeg snakke om også. Dette er jo å lage bilder med kunstig intelligens. Og spørsmålet, hva er favorittappen din til å generere bilder med AI? Midjourney. Jeg vet ikke om Midjourney ligger her en gang, tror jeg. Nei, faktisk ikke, for Midjourney foregår på Discord. Og det er ganske høyt brukersnitt på den, for du må ha en Discord-bruker som er et stort community, og den er definitivt den beste. Vi har også lastet ned noe open source som er knallgod, som vi har liggende på datamaskinene her hjemme. Det er også litt høyt brukerensitt for å få det inn. Når det først ligger på maskinen, så funker det veldig bra. Så, og jeg har utfordret studentene mine i første klasse på lærerutdanningen, og de utforsker nå veldig mange forskjellige AI-er, og det er veldig forskjellig hva de liker. Den bildegeneratoren i Bing, den er veldig god, men den har disse utfordringene med hender, for eksempel, og så veldig mange har også utfordringer med tekst, så det med logo og hender er fortsatt utfordring med veldig mange av disse. Ideogram er kommet, den har jeg ikke lagt inn enda. Den er veldig god på å lage logoer, så den skal jeg legge inn når jeg tester den litt mer. Så, men det kommer mer og mer og mer, så jeg tipper neste sommer så har vi en mye bedre oversikt, og kanskje det har kommet noen enda nye som er veldig, veldig gøy. Men hvis du vil holde deg oppdatert på alle disse her, så er det nødt til å følge med på en god del sånne store YouTubere, for de har nyheter hver uke. Og de legger ut fra 20 minutter til en time hver uke hva som har skjedd i det siste. Og det, i starten når du begynner å følge dem, så blir det sånn, wow, her var det mye. Men så egentlig, når du får litt oversikt av feltet med en stund, så hører du at de snakker mye om det samme. De snakker om hvilken modell som ligger bak, og så videre, og hvilket selskap. Så er det egentlig ikke så sinnssykt mange selskaper som holder på med dette her. I hvert fall av de store. Så du skaffer deg et visst oversikt etter hvert. Da sier jeg tusen takk for at du var med i episoden, Marianne, og tusen takk for at du har lagd denne oppsummeringen for oss, og linke til Marianne sin Padlet, det finner du i bioen til denne podcast-episoden. Og i neste episode så skal vi snakke mer om dette med å lage bilder med AI.